luften, Kroppsleiven. Vær så god. Du er på luften. Ja, takk. Ja, så, døk skit og glore. God onsdag. Da er det blitt onsdag, 27. oktober. Og ny dag, nye muligheter, sol og fint vær. I Soy Bocao ser det vel omtrent sånn ut. Noen som skal på jobb. Kebaben er stengt. Det meste går sin mante gang uten at vi kan åpne. Så sånn er det. Vi får ta noen overskrifter i dag. Kanskje, som vi pleier. Det er da, skal vi se hvor vi har den. Vi tar overskriftene som de står. Mulig vi går inn på noe mer, men dere kan jo gå inn på Bangkok Post hvis dere vil fordype dere i noe. Så vi kjører på med nyttige nyheter, og så blir det noe unyttig etter hvert. Husk også vipsen til damene hvis dere har lyst til å være med på den. Og så mange, veldig mange har gjort allerede. Vil dere abonnere, så er det mulig å gjøre det på kanalen. Så sånn er det. Vi kjører på nyheter og går på dagens tall. Litt høyere enn i går, det var vel under 7 i går. I dag er det 8452 nye tilfeller. Jeg begynner å bli lei av lesermopp, så er det mulig jeg kutter dem ut etter hvert. 57 nye dødsfall. Hva som er de store nyhetene. Det er mye migranter som ble tatt på grensa som kommer fra Myanmar. Det er 250 cirka som ble tatt opp i Kanchanaburi-provinsen. Dessverre, de har det helt jævlig, så vi får håpe at de får et system på det. Opp i mot barnehjemmet så er det en 500 000 på motsatt side som prøver å komme seg over. Ellers skal vi se om det er noe. Her. Noe Thai. Nei. Ikke noe der. Skal vi gå på The Nation. Mindre regn nordover. Og det er jo bra. Det har regnet mye, faktisk. Og her nede så er det, ser det bedre ut i dag. Det har vært litt regn her også. Den bekymrer seg over delta-variant, spesielt på grunn av ulovlig innvandring over grensene. Det er forståelig. Nye skatteletter vil gjøre elektriske biler billigere i Thailand fra neste år. Ja, så er det snakk om å hjelpe bøndene, da, men vi får se om pengene kommer fram. Grand Palace, Emerald Buddha, åpner 1. november igjen. Og så er det da snakk om en Orange Line Extension. Den skal i retten, eller den skal i høring i desember. Det står også om de Myanmar-flyktningene. Ja. Det står også om reåpningen vil ikke sette noen i fare, sier dem, så vi får se. Det var det jeg hadde fra The Nation. Noe lokalt er vel ikke. Hotellene var fornøyde med en bra helg. Det hjelper jo ikke det med noen få dager med hotell. Men Thaiene har faktisk brukt Pattaya i helgen og øyene rundt. Trissak, 9 år gammel gutt og en 6 år gamle datter drukna i Banvueng lagun, dessverre. Trist med sånne saker. Ikke noe mer der. På Thaia News, skal vi se. Her står det noe med at Pattaya flood victims skal bli kompensert i november. Jeg lurer på om vi går under der, eller om det blir bare børstein og teppe det som alt annet. Så det var det jeg hadde av litt overskrifter i dag.
Ikke så mye, men litt. Og så skal vi over til unyttige nyheter. Da vi straks tilbake med det. Husk å ikke følge deg krenka. Har du lyst til å abonnere, så gjør du det på YouTube-kanalen. Da vi straks tilbake med unyttige nyheter. Vi tilbake med unyttige nyheter. Ja, skal vi se sånn. Vi kjører Pattaya I bakgrunnen her da. Atle, Dokka, store sønn, leverer jo han. Vi har en som skulle vært på nyttige nyheter, men vi får ta med den her på unyttige. Vi tar den kjører på. Og det da at... Forretningsmannen ønsker at myndighetene reverserer alkohollovgivningen, at vi kan få åpne. Liksom, å selge cocktail ikke noe kriminalitet, som de skriver her, og det ganske stort press. Men liksom, den stimulanten med katomli-blad, det lov og sånne ting. Da. Så det går mye på det. Men det var en nyttig sak her som vi måtte ta med. Ellers så, mye unyttig, og vi begynner med heimkunnskap. Bunaden en trussel for klima, faktisk. EU har fått det fortsatt. Ull en klimaversting, fordi sauen raper og fiser metangass. Derfor vil unionen nå ta fra oss den norske nasjonaldrakten på 17. mai og andre festdager. Dette burde jo vært en nyhet fra e-avisa, men jeg mener den visst nok reell, denne her. Så EU, dette begynner å bli ganske latterlig en del ting. Men sånn det nå. Vi får håpe at den tar til fornuft. Selv om det ser ikke ut som det så veldig mye fornuft blant enkelte, faktisk. Vi hopper til... hvor skal vi hen? Det Doktor Online, ja. Klikk.no. Sesong for virusinfeksjoner. Dette bør du vite om parainfluensa. Det finnes foreløpig ingen behandling, men infeksjonen går som regel over av seg selv. Så da vet vi da. Så parainfluensa og influensa tilhører to forskjellige virusfamilier. Ja. Hvor ender det hen? Og så melder både VG og Dagblad om Stian Blipp. Jeg vet da faen om Stian Blipp men han var på Gullruta I 2018 I hvert fall. Om konas dramatiske fødsel. Hun kjempet som en kriger dagen etter at Stian Blipp meldte om at kona Jamina Blipp hadde født, letter han på slør om den tøffe prosessen. Og Dagblad følger opp, forteller om dramatisk fødsel, og hun mistet da 2 liter blod under fødselen. Ja, det vel den første, det den første som har hatt en dramatisk fødsel, tror jeg. Det må være det, siden Dagblad og VG slår det så stort opp. Ja, og vi hopper videre. Dagblad igjen. Hvor ble jeg av den? Jo, det nittring. Strikkeringen. Jon Audun sa opp jobben for å lage denne. Kan løse problem for mange, sier han. Så strikker du, så kan du kjøpe den der nittringen til... hva heter den? Jon Audun. Jeg regner med at det mange her som strikker og får med seg dette tipset. Og så skal vi til mer I Dagblad. Charlotte Perelli røper detaljer fra luksuslivet. Det jo interessant da. Privatfly og stjernerestaurant. Det interesserer vel
majoriteten midt oppi der sola ikke skinner. Og så Helene Olavsen og Jørgen Nilsen må fjerne brygge og bygninger. Jeg vet ikke hvem noen av dem er. Det er et kjendispar faktisk. Hva de er kjent for vet vi ikke. Det er tydelig om at de er kjent for både brygge og bygninger. Så de må fjerne både brygge og bygninger. Hva er kjent for vet jeg ikke. Helt fantastisk. Og VG kan da melde om, hvem er dette? Ungkaren kjendis Chris Harrison har forlovet seg. Fridde til kjæresten Lauren Sima. I beste ungkarnstil. Dette var viktig. Dette er en helsidesak i Dagbladet, nei VG. Og burde fått egentlig mye mer plass. Og så slakter de Munch-museet da. Det har jo fått mye pepper. Det ser jo ut som autovern stablet opp på hverandre, til min mening. Jeg skal ikke uttale meg for mye, men nå har jeg ikke vært å sette det. Men de bildene jeg har sett ser jo ikke så veldig veldig estetisk ut i mine øyne. Men det er mulig jeg er gammeldags. Ja. Men det er vel sånn stilen skal være i dag. Det blir vel rivig om noen år fordi det ikke var, fordi det lekker og det har vært noen konstruksjonsfeil og sånne ting. Det er vel, ikke så, det er som regel ender. Og så skal vi til TV 2. Veganere må få statsstøtte. Det føles litt absurd å måtte forsvare hvorfor vi krever å bli behandlet likt som alle andre. Spis gresset ditt og hold kjeft. Her må vi på med krenkeknappen. Har vi husket å føle oss krenkt i dag? Så husk det. Det er utrolig. Og så mener da Min Mote, hvilken avis det er, det er en Skipsnett-avis i hvert fall. Og noen mener Angelina Jolies frisør må få fyken. Noen må få sparken, er blant reaksjonene Angelina Jolie på Angelina Jolies premiere-extensions. Helt klart, hadde jeg fått sånne extensions, så hadde jeg også gitt frisøren min sparken. Det er helt klart. Det var mye saker i dag her fra Dokka store sønn. Og så var det da Farmen-paret som stiller opp og svarer på kjærestespørsmålet. Det må jo være interessant. Oppstod søt musikk mellom Tonje Frigstad 21 og Simon Tronstad Jakobsen inne på Farmen denne sesongen. Dette er jo noe vi alle må få med oss. Og så, se hva vi fant. Kylie Jenner anklages for blackfishing. Det er tydelig at hun prøver å se svart ut. Skal vi krenkes for det også nå da? Det er jo helt natta. Fansen raser mot sminkemogulen. Ja, ja. Lykke til. Og så melder TV 2 Underholdning om at Johan og Kjetil er ute av Lego Masters. Mener en ting var avgjørende, og det var nok den der lille Lego-klossen som vi alle har tråkket på en eller annen gang i livet. Det var vel det jeg hadde av unyttige nyheter. Vi er, ja, dere får ha en god onsdag. Ikke føl dere for krenka. Det er jo litt å sette ting på spissen, selv om noe er rimelig absurd. Ikke føl dere for krenka. Abonner hvis dere vil det. Og så kan det nok være mulig at vi er tilbake på fredagen. Skal aldri si aldri. Ha en god dag. Fortsatt god uke. Ses plutselig.